En god idé kan forandre verden. Vel, ideen i seg selv er kanskje ikke nok. Man trenger jo også gjerne arbeidsinnsats, kompetanse, tålmodighet, og ikke minst trenger man jo muligheten til å sette ideen ut i livet. Vi har nok vært en døråpner. Altså, det er jo mye regulatorisk som må på plass for at dette skal settes i gang. Så der har vi jo bidratt inn, men hovedæren skal jo ligge til NTNU og fagfolkene der. Den selvkjørende ferga Milliampere 2 er et bevis på hva en god idé kan bli dersom et universitet og en kommune jobber sammen. Og det som er så fantastisk for NTNU, det er jo at Trondheim kommune stiller på en måte hele byen til disposisjon for forskning, utvikling og innovasjon. Det gir unike muligheter for både å prøve ut ting i laboratorier, men også ut i bymiljøet, i nabolag, eller ut i fjorden. Og det har jo ført til at vi da har pilotering av verdens første elektriske autonome ferge i Trondheim over kanalen der. I gamle dager var det her den såkalte fløttmannen holdt til. Skulle du krysse kanalen, trengte du bare å ringe bjella eller rop. Fløtt! Så kom fløttmannen og rodde over. Nå er bjella erstattet med en knapp. Og fløttmannen selv er erstattet av teknologi. Forskere og studenter fra en rekke forskjellige fagfelter på NTNU har bidratt til å utvikle teknologien i Milliampere. Fra elektronikk og kybernetikk til psykologi og sosiologi. Det er jo et gjennombrudd på mikromobilitet, som vi kaller det, i by. Og jeg tenker at det binder jo byen sammen på en veldig enkel og fin måte. Prosjektet har lenge høstet stor interesse fra utenlandske medier, og nå har Milliampere-teknologien for alvor begynt å ta steget ut i verden. Den befinner seg under panseret til verdens første autonome ferge i kommersiell drift, som sjøsettes i Stockholm i 2023. Da gjenstår det bare å erobre resten av verden. I dag så vil mange se på dette prosjektet med autonome ferger som litt sånn spektakulært. Men jeg tror at hvis du begynner å se litt fremover, så vil det vi gjør i dag være ganske så dagligdags. Dette er fremtiden, og vi er helt i forskningsfronten.